Så skal vi se at elever på den videregående skolen i kraftkommunen Tokke, de fryser. Innbyggerne i kommunen nytter godt av en maksprisavtale, men den får ikke skolen benytte seg av, og da må de spare på strømmen. Elevene ved Vest-Telemark videregående skole fryser. Ja, det er veldig kaldt her. For i likhet med de andre videregående skolene i Vestfold og Telemark har de gjennom fylkeskommunen en spotprisavtale på strøm og er bedt om å spare. Jeg synes det er dumt at vi må gå med tepper og jakker inne. Skolen ligger i kraftkommunen Tokke, som tilbyr makspris på 38 øre per kilowatt til alle bedrifter og innbyggere. Vi har jo nevnt da, at vi har jo gode avtaler i Tokke kommune da, som kanskje kan være nyttige å bruke, men det er helt opp til de som bestemmer å lage avtalene, hvordan det vil nytte seg. For skolen får ikke mulighet av fylket til å benytte seg av det lokale tilbudet om makspris. Dette er ordentlig høl i huet, og det vitner om særdeles dårlig lokalkunnskap i fylkeskommunen, og det burde opphørt med en gang. Men på grunn av en felles innkjøpsavtale sier fylkeskommunen det ikke er mulig. Fordi vi kjøper inn strøm til hele fylkeskommunen, og da er Dalen videregående skole som vi har i Tokke en veldig liten andel av det strømforbruket vi har totalt sett. Men uansett så er det bortkastet penger, og den type håndtering av skattepengene kan vi ikke være bekjent av.